Hjertelig takk. Vi runder av med vår favorittsalme, skrevet av vår favorittsalmedikter fra Storbritannia. Og skulle det falle seg sånn at noen får lyst til å nynne med, så er det helt i orden. Vi er tross alt med på et program som heter På grensen til all sang. Nilsen på trommer, Ellen Andrea Wang på bass, Stian Karstensen, de tre mest forhatte. Tusen takk skal dere ha.